faktisk fra Kvinneuniversitetet i Belgia som hadde noe. Det er jo trost da. Det er bare gråtrost og røvingetrost. Det er en røvingetrost, ja. Og det er det eneste jeg hører akkurat nå, ja. Lauglodia er en veldig fin fuglesang, eller fugleli, med gråtrost, røvingetrost, gjæresmett, blåmeis, linerle, bokfink, gransanger, bøksanger, munk, svarttrost, gulspurv, svart-hvit fluesnapper, løvsanger, spettmeis, tornsanger, løvmeis, flaggspett, jernspurv, fuglekonge, svartmeis, kjøttmeis, rødstrupe og gulsanger. Vi har sett eller hørt alle disse på turen. Den er veldig velegnet for fuglene. Det er en bratt sørskråning som ligger helt ned mot sjøen. Og får inn mye sollys og veldig rik på også botanisk mangfold. Jeg heter Victor Valberg, og jeg er engasjert i å få på en fuglestasjon her, eller en øre av fuglestasjon. Det er flere som holder på å jobbe her, da. Vi har hatt noen dugnader som mange folk har vært med og jobbet til. Og det her er gammel campingvogn, som vi fikk tok av toppen på. Og den står jo delvis på hjulene, og så har vi heldig på å sette opp et bygg opp av den. Som er tanken at vi skal ha ringmerkingsutstyret inn på vinter og ellers når det er behov for det. Ellers så er tanken at vi skal ha Falkeklubben skal også være her og være med og se på ringmerkingen når de ønsker det. Og vi skal henge opp med fuglekassa her som Falkeklubben skal betjene. Så det blir veldig bra. Så ja, det er i hovedsak ringmerking som skal foregå her, selvfølgelig. Så der er det satt opp nett? Det er satt opp nett her. Det er en Terje Gimnes og Jan Egil Larsen som har satt opp stengeren til tre heisnett nå. Som er allerede plassert, altså egentlig klart for å begynne å ringmerke. Så vi får se når det blir. Det er ikke så langt, jeg tror jeg. Så det er greit. Yes! Takk.